min tante skulle lista her på YouTube. En av mine favorittleker i barneyoga dans som om ingen ser på. Reglene i denne leken at du skal danse og late som du helt alene i rommet. Det betyr at du kan slippe deg helt løs og gjøre akkurat det du føler for. Det vi trener på i denne leken å ikke bry oss om hva alle andre mener, tenker, synes og sier. Så i stedet for å bry seg om alle mennesker utenfor oss selv, så kjenner vi etter hva riktig for meg? Og så følger vi det i stedet for. Og for å trene på det, så setter vi derfor på musikk og slipper oss helt løs. Jeg håper du ønsker å ta en titt på denne spillelisten her og utforske leken dans som om ingen ser på sammen med meg. Vi ses! Ha det!